the lane, representing Sweden, Nils van der Hoek. In the outer lane, representing Belgium, Bart Swiss. Lap time is 31.6.
6. Han er på
5.8 seconds, the track record for Van der Poel. And that time is Swiss, 31.3, now gaining for Holland for Italy in the race. And the track record at the 29 line lap race that's run up is 3.26, 31.9 for him. Lap time is Swiss, 31.2. Tilbake går fra Holde-Sjøen for neste kronen. Her kommer Elisabeth på 30, og her 1-2-1 for de passerende. Og her da 5,2 sekunder for den andre kronen. 5,2 sekunder, det det takket. Final tomorrow goes for last time now with 31.2 and now we'll repeat that this matters of the cluster. We open up from our table. I will be in front of the board for 2 people on the board. This is the first Swiss treasure 31.1 now, and we're going to make this stable on the opposite.
Trevor King. Her situasjonen at man trykker rost og hovedsmeter og slutter under 13.03.27 for å bli verdensmester sammenlagt. 13.03.27 den magiske tiden for Patrick Rost. Sander kommer ikke sjokkert kanskje, kommer ikke til å gå på sånn nummer 3, men for Peder så det spenning i forhold til Mark Sviss, som i øyeblikket holder andre plass sammenlagt med 250.18. Han må ikke la seg slå mer enn 3 sekunder av Mark Sviss. Her åpner Patrick Rost på 35.1, for det er kvart på en for Rost. Åpning for Peder Thomsen, 36.1. 3 sekunder altså for Peder Kongsvøg i forhold til Kvartslings. Det betyr at han går før i nummer 13-12 for å ende opp på seiersmallen sammenlagt i dette mesterskapet. Peder har en pers på 6.17.50, og vi må svare 2.35.2. Her kommer Rost på 1.06.1, i rettetiden er 30.9. Rundetiden for Kongsvøg, 30.9. Det er 5.4 måter på at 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 det er 5
on the pool. He still has 16 seconds. Patrick Rostock til nyplassering på 5.5 sekunder, 5.6 sekunder og bak i Skandinavien. Det betyr at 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 det betyr Thank you.
gir oss at Henrik vil sette 7 sekunder bak det han trenger å gjøre for å komme seg i fast sammenlagt og slå Mark Smith. Og så er det som følger, Nils Vanderpool vinner 10 000 meter på